hei og velkommen til skysselektor. Jeg skal si noen korte ord om hva egentlig skysselektor er for noen ting. Og jeg vil si det så enkelt at skysselektor er et kallejern skianalysemaskin som gjør det mulig å anbefale de, i alle fall i utgangspunktet, det mest optimale skia, uansett nivå. Alt ifra den som er glad i å gå en tur i skog og mark en gang iblant, opp til dem som da er topp reising og eventuelt da skal helt og ta turen til OL nå til vinteren. Den utfører jobben uten på mange måter innvirkning fra det å synse. Maskinen vet jo ingenting om det vi legger inn på maskinen, så den bare analyserer utifra det som er lagt inn av programvaret. Den gjør en fantastisk jobb, og du får en anbefaling som i de fleste tilfellene er i alle fall så nærme sannheten som det kanskje er mulig her i dag. Takk.